sammen, og hjertelig velkommen til Vikedal. Mitt navn er Fredrik Elen Romini, og i dag så har jeg en skikkelig spennende collab sammen med Rob Desert. Og fy flate, vi to, vi er en fantastisk god duo. Og det mener jeg virkelig. Rob Desert, spesielt i videoen her, så er han utrolig flink til å stå fra avstand og skyte opp treff andre spillere. Mye bedre med. Jeg spiller veldig, veldig aggressivt i videoen her. Hvor jeg er veldig på og rusher veldig mye. Men med han bak ryggen min, fy flate, vi er seriøst en uslåelig duo. Det er herlig å se, spesielt i videoen her. Og som alltid, vis dere gjerne om å kommentere hashtag stormen i kommentarfeltet. Og husk å legge en stor tommel opp for Rob Desert. Det kommer til å komme flere collabs med han. Og det er bare å se frem til enda mer Fortnite-content. Og selvfølgelig collabs. Hvor er det du tenker å gå? Går du mot elen, eller? Jeg tenker på der du dro først. Det er spottet en tech, liksom. Ok, du går... Wow, greit, jeg kommer etter meg, jeg må ned. Åh! Wow, hvorfor du som fikk i hagla? Kødde du med meg, så er det en som får våpen, og så... Åh! You suck! You suck ass! Fikk du den? 20 oppe, ja. Åh, fy faen, det der var close, ass, Fredrik! Det var jævlig close, men jeg fikk jo en våpen oppe i det der Big Ben Tower. Han skyter etter meg med en eneste gang. Det er ikke det kryr folk her, liksom. Her er det bare en tactical, en grå tactical, liksom. Nei, her er Are. Ja, jeg har... Her var han her. Nice. Oh, man. Jeg har ikke noe emosjonelt tatt til det, vet du. Og nå bytter jeg deg. Nå bytter jeg deg inn, sorry. Bak oss. Hvorfor er det bygget, da? Hallo. Der, da. Jeg må ha... Dritten din, da. Jeg har med, forresten. Å, det gjelder. Du kommer lånet. Nei, han kommer bak meg, han kommer bak meg. Dere bra. Ta veggen etter. Det var den siste sekunden. Nei, jeg må jo ha litt troa, Fredrik. Det der er jo hva som skjer. Get my back, bro. Det var sjukt, ass. Ja, for jeg kan ikke la den drepe deg. Ok, så her har du den. Takk, bro. Fy flate. Æsj, altså, jeg trodde den fort var over meg nå. Du så døden i hvite der, men... Ja, gære, sånn rett i øya. Bare sånn, det er ikke så billig noe liv, altså. Jeg trodde du var bak meg, men det var så vanlig teammateen av alle slag. Ja, nei, for jeg måtte pakke meg en heal, ass. Jeg hadde ikke noe håp igjen. Jeg har ikke noe bygget, det er litt skummelt. Ok, det var ikke det. Det var skummelt. Jeg har ikke mye her. Jeg prøver å komme meg inn i bygget her. Så det er ikke nytt så flekser for min redning. Du er helt opp, eller? Jeg må porta fort, bro. De er her. Du traff den en gang. Jeg skyter den. Han ene er nok av, han andre er lav. Fuck ham. Det er virkelig klart å slippe det her, ass. Hadde de noe healing eller til oss, eller hva? Jeg så at de hadde et bål, i alle fall. Ok, jeg tror, eller mener at de var... Der er bålet. Greit. Du så det? Ja, jeg... Hoppet. Det er flere folk her på. Nei, det er flere folk. Jeg setter bålet her, jeg. Jeg tror vi trenger livet, for eksempel. Ja, takk. Sånn han over oss nå, så blir det litt urgent her. Skal vi ødelegge, eller? De er over oss, ass. Skal vi gå ned, eller skal vi gå opp? De fighter med oss. Nå får du bare det. Her. Gjør man da? Jeg tok igjen. Oh my god, to opp igjen, ass! Det vet ikke det. Det vet ikke jeg. Ta ham, bro. Ja, deilig. For sånn, det der er liksom... Det er som bestilt, ass. Ja, men datt ned en plass. Hvis det var alle for teammateen, er jeg usikker. Har du giret på den båten der? Asj, treffer aldri en her. En til her, jo. Han er minus 100. Traffen for minus 100 der. Ja. Du er der?
jeg tok dem. Nei, det gjorde jeg ikke. Exit. Åh, ok, jeg tok dem også. Der ja! Åh, shoot! Jeg hadde bare sånn at jeg drept en kiss, men så drept han ikke likevel. Åh, herregud! Du har jo 6 kills, jeg frekker ditt beist. Ja, kom da, bro. Vi må videre. Festen er ikke ferdig enda. Nei! Vi skal ikke hjem! Vi skal videre! Hvor er det du går, da? Hvor venstre går? 300. Dra på taket. Zoom er egentlig ganske mye. Traffen 36. Har du thermal? Ja. Det må skje. Vi får bare prøve å ta ut dem her så godt vi kan, og så får vi bare stikke med en nesten, ass. Du pusher. Kom igjen til. Nå kan denne en. Jeg står jo her med feil fyr. Ikke blå. Oh my god! Jeg må seriøst være med på... Altså, jeg er så vant til å spille med kompenser som er så passive. Da er det jeg som går. Nå må jeg seriøst steppe opp for å få kills. Det liker jeg. Det er artig, for det er akkurat samme som Lloyd. Han bare sånn, ja, du er litt mer aggressiv, ass! Jeg bare, ja. Du er samme kaliber som Elias. Ja, sikkert det er bra der. Ah, men vi må springe, ass. Vi ser oss, det er et litt stykke til zonen. Ja, det går faktisk fint, tror jeg, men vi kan godt løpe. Nice. Men jeg tar seriøst og farmer litt, altså. Jeg blir litt mer sånn selvsikker når jeg får litt å bygge med. Ja. Så jeg bare farmer på veien. Altså, det blir det. Det er samme som når du har 100 skjold, da. Du tør å utføre litt mer når du har mer skjold. Samme blir det egentlig med materialet, også. Og se der, det er jo et mesterverk, jo. Ja, på vest der, også. Bare question is, er han der fortsatt? Det er han, vet du. De er to stykker, også. På southwest, de står under der. Jeg er selvfølgelig lå igjen nå. Snipen min. Hva er det for? Det er rattet med Z-fest. Nå går de opp. Bygger de seriøst opp nå, eller? Hva er det nå, altså? De gjør det også, vet du. Klarer du å komme opp, eller? Ja, tok den der. Nei! Hva styrer jeg fjellet? Kødde du. Tok han. Gikk han ned igjen? Ja, han gjorde det. Jeg tok han. Her var bra med størst, da. Ta den. Jeg kan godt ta legendary, eller vil du ha den legendary bursen? Nei, det går fint. Nei, med den her LMG-en, da. Jeg liker den her, altså. Åh, zonen var akkurat! Akkurat innenfor, skjer. Åh, det fikk deg med meg. Kiler oss, vet du. Åh, det er deilig, da. Jeg ser hvor ganger det er folk, da. Tror jeg folk på 2-10. Jeg er ikke bygd der, i hvert fall. Jeg bor da. 2-10. Bak der, liksom. Godt øy, altså. Tror jeg i hvert fall det, da. Jeg har bygd der. Det er altså veien rett foran meg, vet du. Men han ser på noen andre. Jeg har bommet på den snipen der, for det er helt utrolig tur. Ja, ok. Kom her, eller? Sorry for det, ass. Null stress. Jeg må bare hente inn de killsene du har allerede her. Vi deler broten, ikke sant? Du skal få det. Ja, selvfølgelig. For jeg må seriøst begynne å løpe mer, ass. Det er skjold opp med her. Folk her bak. Yes, det er skjold bak der, big shield. Ja, jævlig bra. Hvordan var det? Vet du hva, jeg går inn. Hva skjer da? De er innskiftige. Zonen kommer nå. Zonen kommer nå. De går... Ok, går de faktisk hit? Kødde gjør han det, eller? Det er ekstra large der også, hvis du popper. Skal jeg bare la det ligge, eller? Jeg kommer.
Ok, jeg får opp på 345 på nord her. Den er med i dalen, så vi har overtaket. Åja, se der, fy fader, du ser seriøst så bra, ass. Jeg er bak treet på nord. Oi, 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 hun bygde fort. Herregud. Og så er det også folk som har bygd seg opp der borte her, da. Det er hotellet. Bak deg, bro. Bak deg, bak deg. Jeg ser, jeg ser, jeg ser. Skal ikke langt for lang avstand, ass. Den der, ja. Ok. Jeg har lyst til å prøve å utfordre. Nei, ikke sånn at du går der nå. Har du meds, bro? Åh, nei, ass. Blir, Klarer du å komme deg safe? Ja, jeg er safe foreløpig. Foreløpig så er jeg safe. Nå skyter du meg opp. Gå fint, gå fint, gå fint. Kom igjen, papa, nordavinden. Kan ikke bare la sønnen ligge der? Gjerne, eller? Åh, så jævlig glad for at Mikael har lunsjpadlet oss, nei. Herregud. Hvordan de alle dager går kappa de oppover? Ja, ja. Hei. Åh, for søren, altså, det der er deilig. Den er fortsatt på toppen nå, da. Hva tenker du skal gjøre her da? Altså, det står jo ganske fint inn i cirkelen, vi har jo nesten høyeste. Altså, det som er at vi har, altså, vi har jo ikke noe launchpad eller noen ting. Det er litt nei, vanskelig å pushe. Zonen kommer innover noe mot en mindre cirkel. Folk kommer, ass! Åh, 165! Tror jeg kommer bak til deg. Åh, ja, han er under, ass. Åh, sweet! Faen, der fikk jeg vel gjort noe, jeg bare poppet ut og tok inn i hodet. Det er endelig, det var på tide at jeg gjorde noe. Jeg bommet for mye på kiosken, ass. Den var håpløs, det. Men hvor har vi resten av folkene, da? Åja. Det er noen 105, 102. Og så en under der, ja. Det er meg. Det er en base, så jeg hører ingenting, men jeg nokker den i hvert fall. Ser du den? Ah, ok. Jeg tror vi tok den. Over, over oss, over oss. Ah, hette han minus 100. Åh, nydelig! Åh, syk, ass. Ok, to stykker en råd, der klarer vi. Der klarer vi, sånn. Se, du skal få den her, i hvert fall. Så har du noe skil. Servostropen er jo ganske bra, egentlig, på området her, da. Ja, men jeg foretrekker bolten her så nær, ass, fordi da er det insta one-shot. Men altså, hvor er de nå, han, da? Altså, de er jo... De er bak høyene noen plass. Eller så er det en busk. Det er buskmenn der. Er du sær? De må være nede der, eller? Her hjem, her hjem. Nei! Åh, ja da! Woohoo! Nei! Åh, fy flate for et game! Jævlig bra, for et legendarisk. Og det som var artig, det var den vi så i, Shifty Shaft, faktisk. Var det? Var det? Ja, de hadde ikke beveget seg lenger enn dere der. Helt sjukt, ass. De var så søte, de drev å sneike seg opp, liksom. Herregud, så artig.